Her kommer kjøreordren til Sørlandsekspressen, Norges nyeste lyntog, og beviser på at strekningen Oslo-Kristiansand nå er fullt elektrifisert. Ekspressens første tur går i fullt festskrudd. Togfører Andersen har fått vervet som førstefører av toget, og det er litt av en høytidsstund å sette et slikt tog i gang. Og så bærer det av sted på den vel 45 mil lange strekningen, som ekspressen har planer om å gjøre unna på svært kort tid. Det gjelder å få farten opp, og den smekre tremognersekspressen blir hurtigere og hurtigere av sted. Så stor fart har ikke disse skinnene opplevd tidligere. Inni vognen er det bokstavlig talt førsteklasses utstyr på ekspressens eneste klasse, tredje klasse. De reisende får en kaffetår og kaker. På Nellaug stasjon møter en rekke representanter for Kristiansand by, og her møter også den nye ekspressen sin gamle dampkollega. Nå ja, ekspressen overbeviser i hvert fall alle som ser den og alle som er med den om at den er å foretrekke. I Kristiansand var det naturlig nok stort frammøte da lyntoget meldte sin ankomst. Det er mange års drøm som går i oppfyllelse med dette toget, og det er klart at det er lutter smil og glede i dag. For kristiansanderne er ekspressen bare velkommen. De yngste kristiansanderne får lov til å granske litt nærmere denne første gangen. Men snart må toget tilbake igjen, og denne gangen er det også passasjerer med. Nå skal ekspressen virkelig ha sin første alvorlige fartsprøve. Banen går gjennom vekslende natur og har mange ting å by for turister. Og farten øker stadig. Men ofte er det for stor fart for turistene. Med 100 km i timen er det ikke mye kan se av landskapet. Men så kan man jo kose seg ombord i de komfortable stolene. Og så bærer det inn mot Oslo. 5 timer har ekspressen brukt fra Kristiansand til Oslo, altså en gjennomsnittsfart på over 90 km i timen. Det betyr mye for de reisende, og så slipper de sotplagen, og statsbanene slipper utgifter til kull, og sparer 15 millioner kroner i året på det.